lagde mesteparten av sangene våre på i hotellrommet, og de fleste av dem veldig sent på kvelden. Og, men til slutt ble det så sent at Morten ikke hadde tid til å være opp lenger og lage sanger. Så da lagde vi en sang om det, at han ikke hadde tid til å lage sanger. Vi har ikke tid til å lage flere sanger, fordi Morten sa skal tidlig opp i morgen. Han kødda ikke da han sa det. Han kødda ikke da han sa det. Ja.